Hei, jeg heter Karen Jonstad Rud, og jeg en av fire hornister i Forsvarets stabsmusikkorps. I denne tiden spiller vi inn en rekke marsjer, og det vel ingen hemmelighet at slagverk, tuba og horn en stor del av den taktfaste biten av musikken. Og det vel ingen hemmelighet heller at horna får flesteparten av etterslagene. Det kan jeg også huske allerede da jeg var 10 år og spilte althorn i skolekorps. Men det var stas. Og stas har det vært nå også. Spiller fantastiske marsjer og med fantastiske kolleger. Så er det bare en fryd å hive seg på gruven til rytmeseksjonen og være med og lage karakter. Når det sagt, så hender det jo at horngruppa får nydelige melodier og motstemmer og også signaler. Som for eksempel i den flotte marsjen DR3s honnørmarsj av Erling Mostad.